Arr! Jeg skal plyndre deg, og... Skal vi ta en byttelhandel etterpå, eller? Velkommen til Brettspillet med Takeras. Denne gangen skal jeg snakke om nok et vikingspill. Jep, det begynner å bli en del av de, men dette er også norsk utviklet spill. Hå, norsk utviklet vikingspill, det høres jo bra ut. Hello! Spillet heter Vikingjarl, og som du ser så er det vikingjarl, og det handler om jarler. Det er da en av jarlens sønner som skal overta hans ansvar når han går til Valhall. Men for å gjøre det, så må jeg bevise at det er sterkt nok. Spillet er ikke tilgjengelig i butikken enda, men det er tilgjengelig på Kickstarter, og du kan sjekke ut beskrivelsen under videoen her, for å sjekke ut prosjektsiden der. Og siden dette er et Kickstarter-prosjekt, så betyr det at dette du ser her, det er en prototyp. Så det endelige produktet vil nødvendigvis ikke se ut som dette, men forhåpentligvis bedre. Så det du ser nå, bare husk at ting kan endre seg, til og med reglene kan endre seg. Det handler altså om å få mest prestige eller mest ære, glory points eller honor points, det er poeng i alle fall, seierspoeng for å komme, for å vinne spillet. Målet det er å komme til 11 poeng, og ha mest poeng når spillet er slutt. For når noen kommer til 11 poeng, det er slutt å spille, på den korte måten. Du kan også spille en sånn episk med 27 poeng, men det spørs jo hva du er helt ut etter. På din tur, så begynner du å trekke et sånn kort her, et sagakort, og det er hemmelig. Med mindre det står noe annet på kortet, at du må spille med en gang. Men, du har ikke lov til å samle på kort i ubegrensa. Du må bruke de, for hvis du har mer enn tre, så må du bare hive ut og utenfor bruk for det. Det er ikke så greit. Så bruk de, og det er meningen å bruke. Disse vil da gi deg bonuser, eller skade andre. Vel, på min tur nå, så kan jeg velge, jeg er blå her, og omrokere litt på vikingene mine, for det, jeg har to ting å velge nå. Jeg har skipet mitt, og herren min. Og du ser også, det er en plass ved siden her, til herren min ved siden her, og vikingskipet mitt venstre. Så hvis jeg har lyst til å flytte litt rundt, så flytter jeg bare disse til herren, og da kan jeg jonglere mellom disse to figurene her, som er herren min, er da Ravenheart og skipet mitt. Og hvis jeg skal glemme hva jeg kan gjøre på turen min, så har jeg en sånn liten handout her som viser nøyaktig hva jeg kan gjøre. Så, trekk et kort, og trill terningen. Terningen her bestemmer hvor mye vind det er, så vinden kan være med meg eller mot meg. Det er ingenting å si hvilken retning jeg drar, det er terningen som bestemmer det. Det er alltid, hvis det er minus på terningen, så er det motvind uansett hvilken vei jeg reiser. Hvis det er pluss på terningen, så er det medvind, eller så er det blankt på fire sider. Så vanligvis kan jeg reise tre felt med skipet mitt. Så 1, 2, 3. Men terningen kan da si 2 eller 4. Så det er jo ganske nyttig. Deretter så kan jeg flytte. Og da kan jeg flytte med både skipet mitt og herren min, hvis de ikke er sammen da. Så hvis jeg har skipet mitt, så kan jeg gå den, og hvis jeg har herren min, så kan jeg gå der. Herren kan bare gå to skritt, uavhengig av vind. Så det må jeg passe på. Men i stedet for å flytte en av disse skipene, eller en her, så kan jeg da hyre nye folk. Og det er da avhengig av hvor mye jeg har klart å kolonisere rundt omkring. Så jo mer jeg har kolonisert, eller jo flere områder jeg er på, jo mer kan jeg hyre per runde. Og til slutt, hvis du da har fire kort på hånd, så må du hive et av dem. Så du får sjansen til å bruke det fjerde kortet du får i løpet av en runde. Det høres veldig enkelt ut, ikke sant? Ja, det er ganske enkelt. Det du ønsker å gjøre på turen din da, det er jo da å reise til disse byene her, og enten plyndre eller handle. Og det å plyndre, det er så enkelt som å gå inn hit, og trille terninger. Ta det etterpå. Og handle, det er så enkelt som å gå inn på denne grønne feltene her, og så snur rundt og ser. Ok, her kan du kjøpe ved, eller tømmer. Og tømmer koster penger. Men siden du oppdager det, så får du gratis en av de ressursene som er avbildet her. Og noen plasser har plass til to ressurser. Her har du tømmer og mjød og opptaket. Så alle disse her viser da to ressurser, og de mørkegrønne her, kun grønne, de er en ressurs. Ellers så har du disse som viser hvor mye plyndring det er. Akkurat nå er den forsvart av en motstander, og etter hvert så blir det to motstandere da, hvis du blir det lenge. Og det er for å stoppe dette og holde på runde etter runde og plyndre. Ellers har du Paris og London, som gir deg mye penger når du plyndrer, men de har alltid tre i forsvar, og det er ganske mye. Så, å reise og handle, det er ganske greit, for du trenger da ressurser, du trenger en av hver type, for å danne en ny koloni. Og kolonier, det gjør du ved å reise da til disse hvite plassene, og du kan velge å plyndre, eller du kan velge å kolonisere det i stedet for. Du kan også plyndre og kolonisere, men da må du gjøre over to turer. Så jeg kan da kolonisere her. Og da legger jeg da en av mine markører
her, viser at det er nå min koloni. Og da finner jeg den riktige kolonien ut fra de kortene her, som viser da hvor mye poeng det er verdt. Ja, men det er egentlig det det viser. Det står og koster en av hver ressurs. Alle helt like i kostnad. Og på baksiden så har du litt historie om den byen som du har plundret, eller du har kolonisert deg. Kampen er ganske greit. Si, jeg angriper Jomsborg her, med herren min. Og på herren min så har jeg da to vikinger. Jeg setter meg i dine vikinger her, som angriper. Og så er det en i forsvar. Sånn. Som angriper så triller jeg de røde terningene, og jeg kan trille opp til fire. En for hver viking jeg har. Mens forsvaren triller da en for hver viking de har. Men bare maks to kan de trille. Og angriperen kan trille maks tre omganger. Den fjerde, det er da for eventuelt kort som du kan spille. Det samme gjelder den tredje grønne. Så jeg har da to terninger, og forsvaren har en terning. Det er aksjonristet her, vi triller samtidig. Og så tar vi den høyeste mot den høyeste. Tilfellet nå så vant jeg, og da gikk den vekk, og jeg vant kampen. Og da får jeg penger. Men jeg må ha høyere enn forsvareren, så hvis dette hadde skjedd, så hadde jeg tapt den kampen med en viking, og så hadde det vært en ny runde igjen med kamp. Hvis jeg hadde ønsket det. Men det kan selvfølgelig være flere i forsvar. Det kan være to, eller for eksempel tre i forsvar, og jeg kan ha fire, for eksempel, som angriper. Jeg får fremdeles bare tre terninger i angrep, og han får to i forsvar. Og da triller vi. Jeg samler inn den høyeste mot den høyeste, og neste høyeste mot den neste høyeste. Tilfelle nå, så vant jeg begge de to, så har to folk samtidig gikk vekk. Da kan vi miste maks to folk. Det er kampen, så enkelt som det. Og hvis jeg vinner, så får jeg penger, og da står det her, gange 1. Da får jeg 1 penger per viking jeg har som overlevde kampen. Så hvis du går på London eller Paris, så får du 2 penger per viking som overlevde. Men du ser, med 3 forsvar, og jeg kan ha maks 5 vikinger, og det er ganske tungt å få 5 vikinger ut, for du må først laste dem på skipet ditt, og så må du reise av gårde. Så med det, så er det ganske vanskelig å gjøre det sånn lettvint. Det hørtes veldig rart ut. Men ok, det er veldig enkelt. Alternativt, så kan du plyndre disse hvite markørene. Da får du ikke penger, men da får du rett og slett bare 2 poeng i tilfellet her. Og jeg tror det er 2 poeng på alle sammen. Nei, 1 poeng her, for 1 viking. Eller du kan reise opp her og oppdage Grønland for å få 1 poeng. Dette her viser da turrekkefølgen, som da i begynnelsen var at det var tilfeldig, men nå er det bare rundt bordet helt til spillet er ferdig. Så det er altså vikingjarl. Det er et relativt enkelt spill å komme inn i, og det er norsk utvikler, som jeg sa. Spillet er, som sagt, i sånn prototypestadie, så det vil si at ting kan endre seg her. Og et par ting har endret seg også siden jeg fikk prototypen, sånn et par regler. Så til det bedre, mener jeg da. De kortene her, de er jo veldig tilfeldige, hva du får. Og de kan virkelig være med å sabotere, eller hjelpe deg selv. Så du kan være heldig med disse, og du kan også oppdage at ting vil skje underveis. Så spillet, det er å reise rundt, og plyndre, og handle. Og det kan virkelig sånn vanskelig av og til, for det, når du handler, så er det litt sånn dyrt, egentlig. I begynnelsen så måtte du ha med pengene på skipet, og så måtte du ha med skipet spesifikt for å handle, men nå kan du ta pengene inn og bruke de sånn generelt, og det er en veldig fin ting å kunne gjøre. Men det å reise rundt her med vikingene dine, det er en veldig tung vindprosess, føles det ut som, for du triller terningen, så kan du bare trille, så går 2 felt, mens din motstander ganger 4 felt, så terningen kan virkelig være med å diktere på hvor langt du kan gå hver runde. Den første gang jeg spilte det, så trilte jeg den minusen sånn 5 ganger på rad, mens han andre spilleren, eller han en av de andre spilleren, trilte plussen 5 ganger på rad, eller 6 ganger på rad. Altså, han kom jo så mye lenger enn det jeg gjorde, og jeg merket jo det at, ok, er det ingen måte jeg kan fikse dette på, for det føltes skikkelig urettferdig, rett og slett, og det var det. Det var ingenting jeg kunne gjøre med det, og han fortjente det ikke noe mer enn det jeg gjorde. Så at den mekanismen skal overstyre spillet sånn, den er jeg ikke helt med på. Men det funker jo, altså du kan ikke styre været, selvfølgelig, men når det er et spill, så ønsker jeg å ha litt kontroll på visse elementer, sånn som det. For reisen er ganske tungvint i seg selv, og det å bli straffet gang på gang med å reise kortere, det er merkbart, det er det. Men spillet er ganske koselig å spille. Du merker tema, absolutt. Du reiser rundt, og du kan velge å plyndre, eller du kan velge å sette ned og slå en ny koloni, på en måte. Men kolonien er ikke trygg den heller, for det andre spillet kan da angripe en koloni. Så du har en slags fredspakt mellom de andre spillere. Du har ikke lov til å angripe hverandre, mindre begge har med seg herrene sine. Da har du lov til å slåss. For da dreper du ikke hverandre. Jarl er ikke så glad i at sønnen sine dreper hverandre direkte, sånn. Men vi kan godt krige med herrene våre. Det går fint.
Så du har en del interaksjon her, det har du. Og du merker det mot sluttspillet, at når noen er med seg 11 poeng, så vil på en måte alle gange seg opp mot den spilleren da, eller prøve å skaffe mest poeng selv. For det kan skje ting i sluttet av spillet. Når en spiller får 11 poeng, så spiller vi ut runden, pluss en runde til. Så veldig mye kan skje på den tiden der. Så det er et interessant spill, det er det. Jeg lurer på, jeg er spent på hvordan det kommer til å se ut i det endelige produktet. Så hvis du er interessert i et spill om vikinger, så er det absolutt verdt å sjekke ut det her, altså. Det synes jeg. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill.takas. Jeg håper å se den i en annen episode. Sjekk inn brettspill.takas.net for å se mange videoer som er laget, og mange spill. Både som jeg synes er gode og dårlige, men det betyr ikke at du synes det er dårlig. Så sjekk det ut, absolutt. Ok, takk for nå.